er liksom sånn at ingenting skjer, du står der og ikke vil starte. Du må være forberedt og gjøre det vi kan gjøre på forhånd. Det som ting kan skje, det er båten og det er motor, så alt kan skje. Men vi gjør det vi kan for at det skal virke. Hvordan kommer du deg ned over? Nei, vi har da bygd en vevlemerker, bygd en trailer som vi, en krybbe som vi vipper båten opp i 51 grader. Så tar vi den på en semi, sender vi den til Stavanger, så kommer den bilen og henter den der og kjører den til Arna.